Har du sniva igång kameran, Pablo? Det var noe smikk. Nei, jeg har noen rare lommer, alt rammer bare. Ja, dette er en første. Ja, dette var en premiere på et litt annerledes filmprogram. Det er bra. Da er det bare å holde kjeft og film. Rock Fjellstad, mannen som får de similis til å virke som musikalske genier, er faktisk blitt booket til en offisiell spillejobb. Den heter, og heter filmen? Kurt Josef Wagler, Mordet på Hurtigruta. Ja, noe sånt. Vi har ikke engang sett filmen. Etter 10 minutter, så har jeg sett mer dårlig smak. Og, nei, det var merkelig rart. Jeg vet, det var liksom, til og med jeg ikke orker å se videre, og det tror jeg alle har skjedd før. Det jeg snakket om. Den var kvalm. De vitsene var dårlige, ja, og fullstendig udaterte og urelevante. Det virker mer som en sånn intern greie, da det funket på julebordet til de som har laget filmen, liksom. Men å lave den og gi den ut, det er snodig. Søte satan, det der er faen meg Marion Ravn. Det er første gang jeg ser henne utenom på en skjerm med masse runkepapir ved siden av meg. Jeg har aldri sett så mye dårlig smak på så kort tid. Kanskje jeg har blitt sær og kjip og eldre og sånn? Nei, alldeles ikke. Dette var below the... Det var ingenting morsomt, ingenting lett, det var ingenting ironisk. Vi har jo vært ute for mange idiotiske filmer, men jeg mener, dette er jo... Altså, nei, faen, tror du meg. Vi skrur det av, så vi burde ha sett noe annet. Hva burde vi ha sett i stedet? Vi burde ha sett Solsidan. Vad härligt att ni är här. Vi har verkligen fantastiskt fina vänner. Alex, nu får vi ändå säga som det är. Vi ska skiljas. Skål hörni. Den svenska serien som har varit så populär och som nu är blivit film, var ju den jag hade väldigt lust till att se. Men jag tror jag kan anbefala den för absolut alla omtalar allt. Snakker jo om at det er blitt en veldig hyggelig film. Velkomne til aftonens singelmingel her på Medeltidsmuseet i Stockholm. Og av og til er det gøy å se en veldig hyggelig film. Det er vel noen barnefilmer nå som går, tror jeg, men jeg er usikker på hvilken. Ja. Møt heltene bak den største historien noen gang fortalt. Kong Herodes pønsker på noe. Maria trenger hjelp. Vi må redde henne. Du er i fare. Du må høre ekstremt godt etter på det jeg sier nå. På tirsdag. Men. Ser ni jo kino på tirsdag? Ser ni jo kino på tirsdag? Og der skal vi se Breathe. Get me out of here. Robin's going to leave the hospital. No one with your husband's disability exists outside a hospital. Has anyone ever tried? Robin? Robin? You right, darling? Much better. £5 says you'll never make it. You're wrong. Det er litt vondt å si breathe. Breathe. Men altså, det betyr jo pust. Ja, det vet jo alle. Ja. Men det blir en interessant film, for det er også etter adaptert en bok. Det er en sann historie. Darling, call Teddy. I've had an idea. A wheelchair that does his breathing for him. Are you sure it's safe? Yeah! It's worked so far. Robin! You owe me £5. Chummy bastard. Why do you keep your disabled people in prison? No one's believed it's possible to live as you do. Well, we should open the gates and set them free. Bloody virus. What now, Robin? A world tour? Wouldn't that be an adventure? Neste uke skal vi se Carpe Diem-filmen, men den tror jeg er bra. Ja, det blir jo veldig mye musikk. Ja, veldig mye jo de. Jeg synes de er flinke. Er det bare jeg som mener statsministeren min har blitt... Potet, ass. Det kan du ikke si, ass. Jeg kan faktisk si potet. Ok. Mammaen min er hvit, mamma heter Randi. Det blir Adieu til Montebello, var det den heter? Ja, noe sånt. Ja. Og så uke etter der, så må det bli Star Wars. Ja, det må vel det. For da må vi se oss opp, da må vi se åtteren. Ok. Nei,
syveren? Jeg vet ikke, jeg holder ikke. Men altså, folkens, det er ingen som behøver se denne her Kurt Wagler-filmen. Hei, skal du ikke bruke kompresjon? Jeg liker å bruke munnen før jeg begynner på pumpinga. Dårlig. Jeg ble litt lei meg. Jeg synes det var dumt. Jeg hadde forventet mer. Ja. Men sånn er det. Ikke noe gøy i det hele tatt, synes jeg. Nei, det var noe. Ha det. Ha det. Har du vist noe igjen? Det du holder på med. Jeg skal leide et par penger mine. Det er 60 kroner.